Harald skal nå demonstrere skimil fra Sportsmaster. Det er det apparatet med mest autentisk staketrening. Skimilen har en computer som viser hastighet, tid, distanse og puls. Det vanligste er å bruke apparatet uten mer motstand enn det bånd og ruller gir. Det tilsvarer staking på normalt føre og flatt terreng. Det vil si at de fleste kan stake lenge. For de som ønsker mer motstand, så er det to alternativer. Det ene er å regulere vinklingen på skimilen. Høyere vinkel gir mindre motstand og motsatt. Det andre alternativet er en reguleringsmekanisme på forsiden som gjør at du kan få akkurat den motstanden du vil.